Faller har vært i politiet i 30 år og er politioverbetjent i Oslo politidistrikt. Han var politirådgiver i Afghanistan fra mai 2010 til juni 2011. Titlen på foredraget ditt er «Kvinner i politiet i Afghanistan. Status og utfordringer». Velkommen, Håvard Faller. Takk skal du ha. Virker dette? Hører dere meg? Ja. Salam aleikum. Jorosti, kubesti. Jeg skal dra dere gjennom litt om hva norsk politi gjør i Afghanistan. Jeg skal fortelle litt om inntrykk jeg sitter igjen med, om menneskene bak politiuniformen. Erfaringen er fra Kabul, Kandahar og Meymaneh. Jeg skal avslutningsvis prøve å få tid til å si litt om status og utfordringer i den bistanden som norsk politi gir der nede videre fremover. Norsk politi er gjester. Kai Eide sa det så fint. Vi er gjester i Afghanistan, det er helt riktig. Vi må forholde oss til at vi skal være bistand til å bygge, hjelpe afghanerne med å bygge opp politiet der nede. Vi må derfor gjøre alt i henhold til hva afghanerne ønsker, hvordan de ønsker det og hva de ønsker. Norge har 23 polititjenestemenn og kvinner i Afghanistan per i dag. De har Kabul og Meymaneh som tjenestesteder. Det som vi har forskjellige knytninger med, en er knyttet til FN, UNAMA. Så er det en del som er knyttet til EUPOL, en europeisk fellesbistandsopplegg. Og så er det en del som er knyttet til et prosjekt direkte mellom afghanske og norske myndigheter. NORAF heter det siste. Det er der jeg var. Politiet skal hjelpe til med å bygge opp politiet i Afghanistan innenfor alle områder som politiet har oppgaver. Jeg var knyttet til et prosjekt som hovedsakelig bestod i å hjelpe kvinnene i politiet med øke sikkerheten deres. Vi i NORAF har hjulpet til å utdanne instruktører innenfor forskjellige tema, og så har vi gått mer og mer over til å la afghanske instruktører drifte alt sammen av kurs, og så er vi bare mentorer og skal altså hjelpe dem å gjennomføre dette her. Det kurset går over 14 dager og dreier seg om en del lovstoff, en del egensikkerhet, mental awareness. Det går på hvordan de skal utføre tjenesten på en trygg og god måte. Bruk av nødvendig makt. Det inngår også som en del av politioppgaver. Og der lærte vi også kvinnene å bruke hardhendte midler, som blant annet pistol. Og det var nytt for mange av kvinnene der nede. Utgangspunktet til kvinnene i politiet i Afghanistan, det er veldig forskjellig. Noen har oppgaver som er relevante politioppgaver. De er med på ransakning, de er med og tar avhør. Andre får dessverre begrensete oppgaver, og noen sier at det eneste de har gjort innenfor politiyrket, det er å koke te. Så her har vi alle varianter av hvordan de blir behandlet og hvordan, hva slags oppgaver de får. Hva møter vi da når vi jobber sammen med de afghanske politiet? Vi møter en mange stolte, selvstendige kvinner som ønsker å gjøre en god jobb for det afghanske samfunnet. Så er det ikke alle som får lov å gjøre jobben fullt ut, men en god del av dem gjør virkelig mye. De har et
en stor motstand hos noen av kollegaene sine, av de mannlige kollegaene. Noen ser på kvinnene som en trussel. Dette bygger i kulturen der nede, hvor mann i utgangspunktet skal være den som bestemmer. Og når vi da er ute og jobber som politifolk i Afghanistan, så må vi være både kvinner og menn i de gruppene med norsk politi. Vi må ha kvinner med for å få kontakt og tillit hos den kvinnelige delen av politiet der nede. Så må vi ha menn med for å få tillit hos den mannlige delen av politiet som ofte sitter i toppstillingene. Og så må vi være blandet gruppe med menn og kvinner fra Norge for å vise det afghanske politiet at menn og kvinner faktisk kan jobbe sammen på en likeverdig måte. Etter hvert som vi begynte å jobbe med det afghanske politiet, så fikk vi større og større tillit. Vi tok jo hensyn til kultur, og vi hadde jo lært noe, veldig lite om det afghanske miljøet, men vi har lært noe. Det er begrenset hvor mye man kan ta til seg av informasjon før man drar ut, men når vi kom ut, så vi at det lille vi hadde lært, det stemte veldig bra. Og så har vi fått veldig mye påfyll av de instruktørene, av de elevene og av de samarbeidspartnerne vi har hatt blant det afghanske folket. Vi har sett at tilliten, jeg vil si det så langt som at når de kvinnene i politiet kommer bort og håndhilser på meg som mann, da er tilliten kommet ganske langt. Når de kvinnene i politiet kan sitte med meg til stede i rommet og fortelle at de har blitt utsatt for voldtekt, trakassering og litt av hvert i samfunnet og av mannlige kollegaer, da er tilliten ganske stor. Vi fikk høre ganske mange historier om hvor ille de kvinnene har hatt det opp gjennom årene i sin drift i politiet. Men vi har et håp om at det lille vi kunne bidra med i form av dette kurset, kunne gi de kvinnene økt trygghet, økt kompetanse, økt selvsikkerhet, og være en større aktiv del av politiet i ANP, som er det afghanske nasjonale politiet. Vi har sett at det er litt forskjell på hvor i Afghanistan kvinnene tjenestegjør. I Kabul, som jeg var mesteparten av tiden, der kunne veldig mange av kvinnene gå synlig ut fra de politistedene de hadde arbeid. Annerledes var det nede i Kandahar. Der var de aller fleste kvinner i politiet var nødt til å ikle seg burka og gå helt anonyme ut fra politistasjonen, fordi at der var det større sikkerhetsrisiko for de kvinnene hvis miljøet der de bodde visste at de var politi. Veldig mange av dem fortalte at det var kun nær, veldig nær familie som kunne vite at de jobbet i politiet. De fleste naboer og de fleste av slektingene visste ikke at de jobbet i politiet. Så det måtte være helt hemmelig. Og det er veldig synd at det skal være sånn. De kursene vi hadde, eller jeg vil kanskje si mer, de kursene som det afghanske politiet drifter med støtte av norsk politi, de går på både når det gjelder den security awareness, som vi kalte det der nede, går på at de skal føle seg trygge og sikre både i politijobben og også på vei til og fra
jobben sin og hjemme på fritiden. Trusselen mot disse damene har vært høyst reell. Det er flere kvinner i politiet som er drept, ene og alene fordi at de er kvinner som har tatt seg jobb i politiet. Jeg opplevde når jeg var der nede at en av de kvinnene som hadde vært på kurs, som jeg hadde vært med og bistått med, der fikk jeg beskjed at hun var drept på grunn av at hun var kvinne i politiet. Og hvordan går dette videre? Da er det sånn at ca. 400 kvinner har gått gjennom et sånt kurs. Det er ca. 1300 kvinner i politiet i Afghanistan. Totalt er det jo ca. 134.000 politifolk. Og målet som president Karzai har pekt på, det er at innen 2014 skal det være ca. 5.000 kvinner i politiet. Hvordan dette går, det vil historien vise etter hvert. Men kurset som vi har bidratt med, det går nå til sommeren over til å bli drifta av NTMA, som betyr NATO Training Mission Afghanistan. Fordi at til sommeren så trekker nesten alle norske politifolk seg ut av Afghanistan. Og da er det andre som skal overta kurset. Og da håper jeg at det kurset blir videreført i den ånden som vi har starta, og som det afghanske politiet er medvirkende til. Hvis ikke det blir ført videre sånn som afghanerne ønsker å ha kurset, så vil det være dødfødt. Men hvis det blir ført videre i en form som det afghanske politiet ønsker å ha, så vil det gå bra. Jeg har lyst til å også fortelle noen historier fra erfaringer med andre miljøer enn akkurat politiet. Norsk politi har hjulpet økonomisk. Det er ikke norske politi som har betalt, men det er vi som har jobbet der nede, har samlet inn penger for å støtte kokkeopplæring for de eldste jentene på et barnehjem i Kabul. Og dette er veldig viktig, at de jentene lærer seg å lage mat. Nå er det sånn at jenter som vokser opp i en familie med mor og far, da lærer de å lage mat av moren sin. Hvis ikke en jente i Afghanistan kan lage mat, så har hun veldig liten mulighet til å skaffe seg familie, fordi at det er ingen som vil gifte seg med en jente som ikke kan lage mat. Så det er det eneste muligheten til at de jentene på det barnehjemmet skal klare å stifte familie når de blir voksne, det er at de lærer seg å lage mat, og der er vi stolte av at vi har hjulpet til med den utdanningen der. Og der går det også litt på tillit. Og et av mine sterke inntrykk fra Afghanistan, det er når de jentene på det barnehjemmet, vi var og besøkte dem av og til for å se hvordan det gikk, og når de jentene på 13, 14, 15 og 16 år vil ha med meg å spille fotball, da er tilliten ganske høy. Og det er inntrykk som har brent seg inn i minnet mitt for evig alltid. Hvordan ligger vi an med tida nå? Ingen som vet? Et par minutter, tenker jeg. Ja. Er det noen som har noen spørsmål, så kan jeg prøve å svare litt på hvis det er noe dere føler at det er uavklart. Er det noen som har mikro... Ja. Takk. En på? Ja, flott. Jeg lurer på hvordan disse kvinnene blir rekruttert, altså hvordan man får, og om man får tillatelse av familie, og altså hvordan foregår den prosessen der?
Bakgrunnen for rekruttering, den vet jeg egentlig ikke. Jeg kan ikke si i detalj hvordan det blir rekruttert, men det går jo mye på at de som allerede er jobber som kvinner i politiet, de er med på å spre interessen for å jobbe i politiet. Når det gjelder familie og aksept, så har jeg lyst til å dra en historie fra... Jeg har jo vært og besøkt hjemmene til en del av de kollegaene, afghanske kollegaene i Afghanistan. Og en kvinnelig kollega der nede, der besøkte jeg hjemme og fikk hilse på foreldrene. Og denne jenta, hun... Dette var i forbindelse med at et TV-selskap skulle følge denne jenta gjennom hele det 14-dagerskurset. Og da ble det også laget et besøk, sånn at TV-selskapet fikk oppleve hjemme, og da var vi også med. Og denne jenta sier i intervjuet der med TV-selskapet at hun er fullstendig klar over at hennes yrke som politi, det kan gå utover det at hun kan skaffe seg en familie og en ektefelle, fordi at det er ikke alle menn i Afghanistan som ønsker å gifte seg med en jente som er politi. Og det går både på at det er ekstra risikabelt, og det går også på at noen menn fortsatt vil holde på en kultur som innebærer at jentene skal være hjemme og lage mat og ferdig med det. Og når denne jenta da sier at hennes viktigste intensjon her i livet er ikke å skaffe den familien, men det er å støtte afghanske samfunnet ved å være politi, for det trengs. Og så blir foreldrene spurt om hva de mener om dette yrkesvalget og den risikoen som jenta utsetter seg for. Og da sier foreldrene at de støtter henne fullt ut. Så der, det er et godt eksempel på at det er støtte hos foreldre eller familien i det yrkesvalget. Var det svar på spørsmålet? Er det noen andre spørsmål? Takk. Det er veldig interessant å høre på deg. Du sa at i Kandahar politikvinner må komme med burka hjemmefra til jobben sin. Så det er spørsmålet, hvordan opererer de i jobben? Hvordan utfører de tjenester eller operasjoner? Eller hvis noen kommer fra landsbyen hennes til politidistruksjonen. Så i afghansk samfunn, det er nesten alle kjenner alle, så på en måte blir koblet at noen finner ut at hun jobber der. Så hvordan jobber de, gjør de jobben sin? Noen av kvinnene har oppgaver med å være med på ransake, der hvor det er skjedd noe, og det er politiet skal gjøre en jobb, og det skal ransakes en kvinne, så går disse inn og gjør den ransakningsjobben. Noen opererer da med burka hele tjenesten, sånn at ingen ser hvem de er. Andre kan, noen kan være synlige for de de skal enten være med på snakke med, avhøre eller ransake. Men det er også en del tjeneste som innebærer at politifolk ikke behøver å... Det er mye mer i polititjenesten enn akkurat det å gå ute i gata. Så de kvinnene jeg har snakket med har alle typer roller, fra å være uniformert personell som er fullt synlig og er ute i forskjellige situasjoner, og til å være mer analytikere eller funksjonærer i forhold til når det er en straffesak, altså ransakning og avhør. Var det svar på spørsmålet? Er det andre ting dere lurer på? Hjertelig takk. Jeg vil bare avslutte med å si at jeg er både ydmyk og stolt over å ha fått lov å tjenestegjøre i Afghanistan og samarbeide med afghansk politi. Og det er noe jeg kommer til å sette pris på og huske hele livet. Tashakkar.